Hallo, hallo, det er Dexy, jo, og velkommen tilbake til DexyCraft. Osteproduksjonen min, den har på en måte stoppet litt opp. Det er litt min egen feil, som jeg skal komme litt inn på nå. Men feilen har også fått meg til å innse at jeg bør bygge det automatiske systemet på en litt annen måte. Så i denne episoden så blir det litt eksperimentering på hvordan vi kan gjøre Pabs Harvestcraft automatisk på en litt mer effektiv måte. Men før jeg ser på det, så vil jeg snakke litt om denne chunkloaderen her. Jeg liker ikke chunkloaderen her i det hele tatt. Først og fremst så hadde jeg sitt feil, der står jo radius her. Så det er jo faktisk to i rad... Nei, kan du ha enda større? Oi, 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 hvor stor kan du ha da? Såpass, uansett. Du kan tydeligvis ha veldig, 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 veldig mange chunksloader på en gang med denne her. Men den fungerer ikke. Han fungerer ikke sånn som han skal. For saken er det at selv om jeg har han nede på 1391 RFR, så drar han fortsatt over 3000. Setter han opp her. Ja, nå kan jeg bare gå til 2 nå, plutselig. Så nå plutselig så fungerer det ikke med mer enn 2. Og nå skal han liksom trekke 3504, noe han ikke gjør. Han trekker mye mer enn det. Så denne her... Jeg aner ikke hva det er som foregår med den blokken der, men den fungerer ikke sånn som den skal. Så det jeg har kommet frem til når det kommer til chunkloaders, er det at jeg kommer til å installere chicken chunks, og chicken chunks gir oss en chunkloader som jeg tror varer evig, for jeg har også kommet frem til det at jeg kommer faktisk til å juksa frem chunkloader til både meg selv, til Birgitte, til Lillefrosk, til Tom Inge som bygger der borte, Silje, Svein, at vi alle får chunkloaders, og du tenker kanskje, hvorfor juksa det frem? Jo, på grunn av det at jeg det at chunkser som må holde seg loadet er ikke en del av spillet, det er mer en del av det tekniske rundt Minecraft, ikke sant? Det er bare måten Minecraft er lagt på, så derfor synes det ikke jeg det heller skal gå ut over gameplayet, ikke sant? Så mest sannsynlig så kommer vi til å juksa inn chunkloader som vi bare gjemmer under bakken en eller annen plass, sånn at det alltid er loadet frem dette her. Ok, så si gjerne ifra i kommentaren hvis du mener det er helt feil, og juksa på den måten, men det er faktisk ikke juks. Jeg har fått en gjest, forresten. Der er masse snø her inne. Der er sikkert noen som forstår allerede hvem gjesten er. Ei, nå er det noe som lukter gardinen min igjen. Åh, slutt med det der. Det er så plass. Aha, de glemte å lukke noen gardiner. Hei, hvorfor mangler gardiner her? Om jeg lagt alle gardiner der. Ok, jeg er nødt til å innrede det huset her. Lille Frosk sa det til meg i går, og hva tid skal du innrede huset? Jeg bør kanskje gjøre det. Han har vært oppe her også, ja. Så, jeg vet ikke hva han er blitt av. Han har vært på loftet også, ja. Flott. Hvor i alle dager er han enda? Det er Lille Frosk som har vært og satt en gjest inn i huset mitt, som er litt plagsom, som du kan se. Å nei, ikke nede i kjelleren nå. Der er han, den sniken. Hva gjorde du på med du? Åh, så plagsomt. Jeg kommer så over alt, vet du, men det er greit det. Du skal få lov å bli her. Du skal få lov å bli, ok. Hei, vent litt. Hvorfor han... Åja, jeg synes han hadde 2 av 4 hjerter, men han har bare 2 totalt, ja. Ok, men det som er problemet, det er det systemet her inne. Legg merke til saltet som kommer ut der. Det går videre oppover her, og så går det bortover der, og så går det ned der, og så forsvinner det i kister, og så går det i en sirkel. Det som har skjedd her, folkens, det er at jeg glemte å plante sojabeans. Så jeg må faktisk finne nye sojabeans, tror jeg. Nei, jeg har sojabeans seeds. Men uansett, jeg glemte å plante dem. Så det betyr at det ble slutt på sojabønner inn i systemet her, ikke sant? Så da kommer alle inn soja her, som alle da lagt tofu og sojamilk, eller tofu, og så ble det da alle sojamilk og firm tofu. Så derfor er det kun salt som vi gjør på den kista her, på grunn av salt produserer vi jo hele tiden, ikke sant? Og inni her da, så er det stappfullt med salt, så det betyr at hvis jeg nå sender inn soja, så vil vi få sojamilk og alt dette greiene her, men det vil bare gå i en sirkel det jo, på grunn av det er ikke plass inni her lengre.
Ikke sant? Så her har vi et lite problem med systemet. Det betyr at alt har stoppet opp. Man har lagt en god del, men alt har stoppet opp på grunn av det. Og grunnen for det problem, halsen min, jeg sliter skikkelig med denne, altså. Ok, jeg prøver en gang til. Grunnen for det er et stort problem, det er at jeg produserer fortere salt enn sojabønner. Og det betyr at denne maskinen her vil fylle seg opp med salt før den fyller seg opp med sojabønner, og det får stoppe alt opp, ikke sant? Så jeg er nødt til å tenke ut et bedre system. Et mye bedre system. Så det jeg har lyst til å prøve da, det er å se om det er mulig å automatisere pressers via Applied Energistics. På grunn av det har jeg aldri testet, og det har jeg veldig lyst til å finne ut av. Så det betyr at vi må lage en interface, og så skal vi begynne å leke oss litt med det. Så, yes! Ok, så først og fremst for å få til dette, så tror jeg jeg er nødt til å dyrke noen sojabønner. På grunn av jeg trenger å teste det. Jeg trenger å teste det i... hvor skal jeg plante det? Nei, jeg planter det borte. Jeg trenger å teste det i den presseren her nå, for å se om det faktisk vil fungere sånn som jeg håper det vil fungere. Hvis jeg bare stikker bort her nå, så bare hiver jeg inn masse seeds. Sånn. Jeg har lagt en stein inn i her forresten, så hadde jeg bare en slott. Og det er på grunn av jeg... Da slipper jeg at, da trenger det bare bli en stack med seeds, ikke sant? Og så alt overfloden da vil gå tilbake til inventoryen min, eller til lageret mitt, ikke sant? Men nå har han i hvert fall plantet sojabønner, så nå vil det komme sojabønner inn i systemet. Det neste jeg trenger er tydeligvis å sove, bare sånn i tilfelle, at det ikke kommer masse monstergreier. Hvor ble den snømannen av egentlig? Hva har du nå gjort av deg? Du er her nå, ja, ok. Greit, du har vært her og ja. Ok, det neste jeg må lage er en presser. Jeg trenger en presser til. Så skal vi se. Presser. En presser. Hvordan er oppskriften på den? Ikke noe avansert. Det blir to pistons. Og så er det bare sånn. Veldig enkle å lage det der faktisk. Så veldig simple maskiner Pam's Harvestcraft. Det stod stilt. Skal vi se, jeg tror ikke jeg har sånn core nå. Oi, jeg skulle søke her oppe. Core. Jo, jeg har en. Jeg har Annihilation Core. Så jeg må lage en jeg kommer ikke på hva det heter. Formation Core. Jeg er nødt til å lage en sånn. Så da må vi visst presse opp noen sånne logic greier. Så vi trenger en silicon press. Og så trenger vi en silikon, har jeg det inne her nå? Der ja, en silikon. Og så kommer vi til å trenge en gull. Og så er det vel den, ja. Ok, så da må jeg ned, og så presser det først. Sånn. Der har vi silikonen presst, og så er det den og den. Og så trenger vi faktisk en redstone. Hvis dette her skal fungere, så sånn. Og så den skal ut, og den skal ut, og så blir det sånn, sånn, og sånn. Der har vi da en logic-ting. Tang. Jeg glemmer ut hva det heter hele tiden. Og så trenger vi noe flux dust og en eller annen form for surface quartz crystal. Så det skal vel ikke bli noe problem. Er den ferdig? Eller hvorfor lyser den 90% der? Åja, det var bare en bug. Det var bare en visuell bug. Ok. Jeg har forresten begynt litt med Thomcraft. Ikke at jeg har gjort noe spesielt. Jeg har bare sprunget rundt og scannet ting. For de som vet hvordan Thomcraft fungerer, så er det sånn at... nei, for de som ikke vet hvordan det fungerer, så er det sånn at alt i spillet har elementer, som du ser. For eksempel denne her sekken har forskjellige typer elementer, og bla bla bla. Så jeg går liksom rundt og scanner alle items og blokker, og finner ut hva type elementer de inneholder og sånn. Så jeg har ikke gjort noe viktig med Thomcraft, enda at det var bare det at jeg ville vise litt grann, til Lille Frosk hvordan det fungerte. Ok, skal vi se. Vi trenger en sånn, for jeg trenger dust, og så var det en eller annen form for surface quartz crystal. Sånn, så da må jeg bare kverne denne her. Sånn. Og så blir det sånn. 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 Der har vi formation core. Ok, nice. Og så interface. Da har jeg vel faktisk alt jeg trenger. Yes, se her. Sånn, lager vi en sånn, og så skal vi ha den sånn. Ok, så det er det første vi trenger. Jeg tror faktisk også jeg trenger noen ME-kabler. Skal vi se, ME-kabel? Nei, ME-kabel? Nei, ok.
Jeg finner aldri de kablene, altså. ME Glass Cable er det, ok. Nei, jeg må lage flere Fluix Crystals, ok. Så da trenger jeg Nether Quartz, vi tar fire sånne, og så trenger jeg fire Redstone. Og så er jeg nødt til å charge av fire Surtles Quartz. Jeg skal også vise noen nå, bare sånn at dere går opps på det. Folk er kanskje klar over det, jeg var ikke klar over det. Hvor i alle dager er alt Surtlesen min blitt av? Surtles, der. 1, 2, 3, 4. Jeg var ikke klar over dette her, men noen er sikkert klar over det. Jeg skulle ta og charge en sånn, altså, du skal kunne sette en Surtles Quartz Crystal inn i den for å charge den opp, så at det blir en charged Surtles Crystal. Men problemet er at når jeg høyreklikker, så ser jeg ingenting. Men du ser Contains Surtles Quartz Crystal på toppen, og nå står det plutselig Charged Surtles Quartz Crystals, blablabla, masse crystals og sånn. Poenget er i hvert fall det at hvis du har på fast grafikk, så ser du faktisk ikke quartzen inni der. Men du kan bare se på toppen med en gang det står charged, så kan du høyreklikke og ta den ut igjen. Hvis du har på fancy grafikk, da ser du en sånn fancy charged crystal inni der. Så vet du det, bare sånn at du ikke blir lurt sånn som meg, for jeg trodde liksom at det var noe galt, jeg, at denne her ikke funket. For jeg trodde ikke den gikk inn i maskinen og sånne ting, men det gjorde den altså. Sånn, ok, da er fire stykker av deg. Så det betyr at vi hiver fire redstone i vannet, fire nether quartz og fire charged surtles crystals. Og så går det sammen, sånn, og da har vi masse Fluix Crystals. Jeg liker måten du bygger ting på i Applied Energy Sticks. Det er stilig. Skal vi se, den kan vi legge tilbake, og den kan vi legge tilbake. Ok, tilbake til, hva var det jeg holdt på med? Crystals, nei, ikke crystals, men kabler. ME Glass, haha, der vet du. ME Glass, det er det vi må søke hver gang. Så, sånn. Vi lager 8-12 kabler. Jeg kommer til å trenge den i fremtiden uansett. Ok, så hvis jeg stikker ned her nå, så må vi lage dette her en eller annen plass, bare for å teste det. Hvis vi bare bygger det ut her nå foreløpig. Vi vet det at en presser har outputen i bånd. Så det betyr at jeg vil bygge et tak opp, og så vil jeg sette presseren opp og der, og så fjerner vi den. Så hvis jeg nå tar en interface og kobler den på der, jeg håper dette vil fungere, altså. Sånn. Da skal jeg kunne ha kontakt med den. Da skal den kunne interface med datasystemet mitt. Ikke sant? Så det betyr at hvis jeg... Hvordan var det vi gjorde dette her nå igjen da? Jeg må inn i interfacen, og så må jeg legge inn en oppskrift her. Å, wow, jeg trenger mye mer enn dette her. Jeg må jo ha en sånn... skal vi se, pattern... Jeg må ha en pattern encoder, må jeg ha, faktisk. Oi, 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 jeg må lage calculation process, og jeg håper jeg har sånne... nei, det ble plutselig så veldig mye her, skal vi se. Ok, først og fremst, vi lager et crafty table, for det kommer til å trenge, sånn. Og så tror jeg at jeg har sånne skjermer, det har jeg her, illuminated panel, så da er ikke det noen problem. Da er det bare en calculation processer jeg må lage. Ok, så da trenger vi mer silikon, og så trenger jeg en inscriber silicon press, og så var det calculation, og det betyr at jeg trenger en pure Surtles Quartz og en redstone. Og så er det presset dette her sammen. Og så er det sånn, sånn og sånn. Det er ikke så komplisert å lage de her prosessorene egentlig. Men det er litt sånn irriterende. For det går så mange av de. Ok, så der har vi den. Da skal jeg kunne gjøre sånn og sånn. Og der har vi en pattern encoder. Nice. Tror ikke den trenger noe strøm. Jeg setter den her. Wow! Ikke håper jeg har ødelagt savegamet vårt her nå. Og det er stund siden jeg tok backup på. Ok, jeg har fått startet opp savegame igjen, eller serveren, og det gikk faktisk fint, så det krasjet, og bla bla bla. Denne her er bugget, tydeligvis. Jeg kommer ikke til å høyreklikke på denne, for hvis jeg har høyreklikket på den, så skal jeg vedde på at serveren krasjer igjen. Det dummeste av alt var at jeg var faktisk klar over denne feilen, for denne her er en del av Applied Energistics 2 stuff. Det er ikke en del av Applied Energistics 2 modden, men det er en ekstra del
til Applied Energistics. Og jeg fikk faktisk info ifra noen ganske tidlig i denne serien at denne her var bugget, eller at AE2-stuff er bugget. Og jeg tror faktisk også jeg sa ifra til dere i løpet av de første episoderne. Så det var litt dumt om jeg at jeg plasserte den. Så det betyr at det kommer til å bli en fix på Dexicraft nå, og det er det at jeg enten kommer til å se til en update til AE2-stuff, eller så kommer jeg rett og slett til å fjerne hele modden. For dette her er et problem. Hvis du havner i denne situasjonen selv, og du av en eller annen grunn ikke skulle klare å starte opp serveren igjen, eller at du ikke får starte opp singleplayer-gamet ditt på grunn av en sånn, bare avinstaller AE2-stuff-modden, og så starter du opp samme savegame igjen, eller samme serveren, så skal det funke. Forhåpentligvis. Ok, så... Men det jeg er litt forvirret på da, hvordan lager jeg da patterns? Hvis det ikke er med den, liksom. Så det må jeg finne ut av. Applied Energistics. Skal vi se. For altså, blank pattern er jo en del av Applied Energistics 2. Så det betyr at du må jo gå an og lage patterns. For her har du også en coded pattern. Så du må gå an og lage patterns i Applied Energistics. Så hva er det den maskinen heter nå igjen? For det har jeg helt glemt. Aha, ME Pattern Terminal. Der har vi det. Så det er en terminal nå, tydeligvis. Så hvordan lager vi... Og så enda mer, det var ikke måte på. Her ble det plutselig veldig mye oppskrifter. De har jeg, det er ikke noe problem. Så jeg må lage en logic processor. Jeg er nødt til å lage en... calculation processor. Og jeg må rett og slett lage... Ok, men da skal jeg fikse deg da. Jeg lurer faktisk litt på om jeg lager noe unødvendig nå. Altså at jeg lager noe ekstra, for jeg hadde vel sånne der illuminated panels. Men, samme det. Nå har jeg det i hvert fall, så da får vi lage litt ekstra. Ok, så tilbake til den pattern terminal. Oi, problemet med stemmen min. Ok, så vi skal gjøre sånn. Nei, hadde jeg ikke flere sånne... Nei, jeg hadde bare en sånn Annihilation Core. Jeg trenger flere. Jeg har ikke alt dette her, jeg vet du. Jeg har jo ikke Fluix Dust deg nå. Dette her skulle være et enkelt prosjekt i dag. det er ingenting som går min vei i dag, tydeligvis. Sånn. Og så skal jeg inn her, og så blir det Annihilation. Der er du. Sånn. Så må jeg hive... Hvor ble det? What? Der du. Sånn Annihilation Core. Nå har jeg vel ikke det jeg trenger for å lage terminalen nå. Skal vi se. Sånn, sånn og sånn. Nei, for nå trenger jeg en til sånn logic processor. Rar! Der. Haha! Crafting Maestro. Det er meg det tydeligvis. Ok, vi setter den midlertidig der. Så inni her så kan vi lage patterns. Haha, jeg begynner å huske det nå. Ok, og så må vi lage en blank pattern. Skal vi se, det har jeg vel forsovet her. Ja, blank pattern. Det bør vel forsovet gå greit å lage. Jeg mangler en quartz glass. Hvordan er det med å lage quartz glass nå igjen? Det er sånn det, ja. Skal vi se, sånn, og så der, og der har vi en blank pattern. Ok, så hvordan i alle dager skal jeg gjøre dette her nå da? Da må jo jeg ha soyabeans. Soya, det har jeg ikke fått inn, vet du. Eller heter det soybean? Nei. Ok, da må jeg bare ta vannkannen og med ut her. Jeg må sove ut, det er tydeligvis veldig mørkt. Jeg har funnet det å stå ute i mørket og vannet planter og sånn, det er ikke en bra ting i Dexicraft, for plutselig så står det et eller annet monster bak deg, og så er du død. Jeg må ha vannkannen min. Heldigvis er den veldig kjapp da. Så hvis jeg da tar og så lander her. Og så bare vanner jeg litt her, sånn at jeg får opp litt sojabønner, sånn at man har noe å teste med her nå. Forhåpentligvis vokser det her ganske kjapt. Jeg prater litt vaseg i dag, folkens. Jeg har vært litt stresset de siste dagene. Jeg nevnte kanskje for en episode to siden at jeg klarte å dette og slå meg her en dag. Jeg sklei på noen fliser, og så lander jeg på ryggen, og jeg har skadet armen min, og jeg har veldig vondt i ryggen min. Så jeg har vært litt stresset på grunn av det de siste dagene. Så jeg har liksom ikke fått... Hatt hodet mitt helt på plass. Og det er tydeligvis ikke kommet helt på plass ennå heller. Så da blir det litt sånn jabbing. Ok, det ser ut som jeg har fått 6 sojabønner her nå. Så det skal vel egentlig holde bare for
denne testen her. Så det jeg er nødt til å gjøre, jeg er nødt til å gå inn i presseren først, og så presse en sojabin. For jeg er nødt til å lære datasystemet hva en sojabin skal bli til. Ikke sant? Og det han skal bli til er en silken tofu. Så hvis jeg nå går inn i pattern her, så legger jeg inn en blank pattern der, og så legger jeg inn en sojabønn der, som da skal bli... jeg trodde jeg skulle kunne velge... Ja, der ja. Sånn. Jeg tror du må ha den på den. Ja, for det er en processing pattern. Det er ikke en crafting pattern. Det er ikke noe du crafter. Det er noe du prosesserer. Er ikke sant? Så derfor skal du ha processing pattern. Og så må du legge inn resultatet som da er silken tofu. Og så gjør jeg sånn. Og da har vi programmert det inn på en liten sånn encoded pattern. Hvis jeg holder den i shift her nå, så kan du se der nede til høyre at den viser hva det blir til. Så hvis jeg nå hiver den inn i interfacen her, inn i patterns her, så skal jeg kunne gå inn i datasystemet. Og hvis jeg nå bare tar fram craftable, så skal vi kunne crafte silken tofu. Så jeg trykker her nå, og så velger vi en, next. Missing, sojabean. Ok, så hvis jeg da hiver inn sojabeans. Craft one. No crafting CPUs are available. Åh, jeg trenger crafting CPUs, åh ja. Stemmer det. Men det så jo ut til å fungere, han hadde i hvert fall oppskrifter. Men ja, jeg trenger jo missing. Hei, hvorfor står det missing nå? Du gjorde ikke det sist. Altså, jo, men, skal vi se. Så, hei! Hvor, what? Large, what? Hvor ble det av soyabeans? Ok. No. Jeg vet hvor de er. Men forhåpentligvis er de hele ennå. Nei, det er de ikke. De er blitt gjort om til silken tofu. Hei du, plagsomme snømann. De får jo her til deg, vet du. Selvfølgelig, for nå har det kommet soymilk her nå plutselig. Så da må jeg dyrke nye da. Ok, men da skal jeg se på dette i neste episode, folkens. På grunn av, jeg tror jeg mangler en CPU. Jeg er nødt til å lage en CPU som kan crafte for meg og sånn. Men det som basically skjedde nå, det er at jeg har en eksportbøss her som eksporterer bønner ut av datasystemet mitt, så den skal jeg fjerne. Så alle bønnene jeg hev inn i datasystemet ble jo fraktet rett inn i denne gamle maskinen min nede i kjelleren. Så det gikk ikke så bra. Men oppskrifter har i hvert fall dukket opp inni her. Så vi er nå inn på noe. Så nå må jeg bare lage en sånn CPU. Den er, skal vi se om jeg kan se på den her. Den ser sånn ut. Vi trenger en, jeg tror vi trenger en sånn, en core crafting storage. Crafting unit? Eller crafting storage? Ok, jeg skal lese meg litt opp på det. Det er lenge som jeg går på med Applied Analytics nå, så jeg er litt i tvil, men jeg tror det er den. Jeg tror bare den er en sånn vi trenger. Er den dyr å lage da? Vi trenger en crafting unit. Ah, ok, det ble, ok, der er litt sånn oppskrift og sånn, ok. Men da skal vi se på det i neste episode. Så du må bare trykke like hvis du vil ha mer fra DexiCraft. Oi. Sånn. Tusen hjertelig takk for at du ser på, og tusen millioner takk til alle som tar seg tid til å abonnere og følge med på kanalen min. Det vil komme mye spennende fremover nå. Vi ses. Ta-ta.